Så fant vi på dette at vi skulle oppgi seks bestemte ord i en konkurranse, hvor dikterne skulle benytte disse seks ordene for å, i sine besvarelser, sin vise. Og det avsted kom mye rart. Kan du huske det? Vi hadde mye moro av dette. Ja, det er sikkert jeg husker. Det var virkelig en morsom tid, for det kom faktisk inn mange bra viser også. Ja, det ble en del viser som virkelig overlevde dagen også av det. Det kom inn en vise fra en kar som heter Magne Larsen, som du laget en søt og hyggelig melodi på. Og det var visen om gamle skipladner. Ja, det er riktig. Den likte jeg godt. Ja, det var Rolf Juss Nilsen som sang, hvis jeg ikke husker mye. Jo, det er riktig det, ja.